Velkommen til Matbloggens øltest. Denne gangen så skal vi teste et øl jeg nettopp fikk av Santi på Bar Baltasar. Han har jo så mye rart. Jeg vet ikke om jeg engang har lest hva det heter. Skal vi Viri... Viru? Viru heter det. Viru. Det 5% alkohol, så det litt sterkere enn vanlig øl. Og det premien Estonian Bear. Ja, Estonian Bear. Brewed and bottled in Estonia. Ja, det kan jo bli spennende. Veldig sånn spesiell form for flaske. Jeg har tenkt å drikke det av et halv liter glass, en herre. Dette er vanlig å kalle for herre. Men vær oppmerksom på at herre betyr krukke. Så hvis du så på stranden i Medellin, da fikk vi også en herre, en krukke med øl. Og to små glass. Egentlig litt feil det, for Endre skulle selvfølgelig ikke ha øl, for han skulle kjøre bil. Det var jo bare for meg, men hva kan de vite? Ja, nå skal vi slå opp i dette her. Det så jo lyst og fint ut. Vet du, jeg liker jo lyst øl. Jeg liker veldig lite sånn nøknøye og sånn spesialøl. Jeg liker, for å si det sånn, skal vi si kommersielt øl? Ja, ikke helt det. Vi skummer dette vel mye. Jeg har jo spilt innsiden av glasset med vatten. Etter at det har vært i fryseren, men tydeligvis ikke godt nok. Men jeg kan jo smake på det for det. Ja, det hadde ingen sånn. Ingen sånn typisk usmak som for eksempel Paulander, eller er det det heter? Paulander og sånt. Det er det verste øl jeg har smakt, det var til og med verre enn Heineken. Heineken er jo bare veldig dødt og karakterløs, det er akkurat så trått drikke øl så godt ut på holdbarheten. Jeg må smake litt her av det. Det er vel ikke akkurat noe jeg vil sette på toppen av favorittlisten min, da, men hvis du drar til Estonia, så kan du i hvert fall trygt drikke Viru-øl. Bare årsaken til at det smaker litt kraftigere enn annet øl, er vel det faktum at det er bittelitt sterkere. Det er jo 5,0, vanlig øl 4,7-4,8. Så mye sterkere er det jo ikke, da. San Miguel, er det ikke 5,5 det, eller noe sånt? Det smaker jo litt bittert, San Miguel, da. San Miguel smaker mye bedre på fadøl enn på boks, i alle fall. Jeg kunne ikke tenkt meg å bruke San Miguel av boks. Nei, men dette her ølet her, altså. Jeg skal ta en slurk til og se. Viru. Det står noe annet. Cerveza. Nei, det står bare øl på forskjellige språk. Jeg tenkte vi kunne sette om vi kunne funnet hvor gammelt bryggeriet var. Vi har jo funnet at det ligger i Estonia. Nå skal vi se. Olse. Nei, det der står på estonsk, eller hva det er. Nei, jeg finner ikke ut noe mer. Men, det er jo bare å google for de som gidder det. Virus fra... Nei, ikke virus. Da stokker jeg litt. Viru. Viru. Viruøl fra Estonia. Skål. Ikke så godt som Cruz Campo, nei, men
hadde fått servert dette ølet på en restaurant ute på byen, så hadde jeg ikke klagt. Det hadde vært helt ok. Mange ganger får du så ringt øl. Det noe som heter Amber, som de serverer på mange barer, spesielt langs Middelhavskysten. Jeg har heldigvis aldri sett en Amber-bar her i Merida. For det smaker veldig, veldig vondt. Og en del som har fulgt kaffebloggen vet jo at vi likte oss veldig godt på et sted som ikke lenger finnes, et som lå i paradis. En tysker som drev det. Og det eneste negative med den plassen der var at du måtte drikke amberøl. Og det var ikke noe særlig, altså. Nei, nå jeg ferdig med denne her siste slurken. Så jeg vil si, den Viru-ølen, den bestod testen. Her NRK Dagsnytt klokken 12. Kaffebloggen, en alternativ blogg om kristendom, politikk og annen overtro. Kaffebloggen hver dag på YouTube klokken 12. Imagine there's no heaven. If you don't have any art, you're pretty much lost.